tenkte jeg skulle lage en oppfølgingsvideo til Kegmenten da. Siden jeg har fått den. Ja, testet den nå. Og hva jeg liker og ikke liker med den. La oss gå på det jeg liker med den. For det første. Den er solid bygd. Veldig solid bygd. Har gode håndtaker. Den er jo formet som et bryggerifat. Så lett å klippe om håndtakene og hårene. Det er jo inni på toppen da. Der lokket er under lokket, over lokket, der lokket er face fast. Jeg liker veldig godt åpninga på den. Fyrtoms. Lett å få hendene ned i hvis du skal vaske. Med, at kreuzenring sitter veldig fast. Så lett å få handa inn. Ned i den. Den er også veldig grei i forhold til pris. Med trøkksettet. Den forrige videoen jeg lagde var jo ikke, hadde jo ikke trøkksettet, og trøkksettet kostet jo litt. Man kan si at den kostet nesten 3000 kroner med trøkksettet. Det er noen 100-lapper og 10 kroner. Så en 2,8 kan man vel si. Noe er 2,8 eller noe sånt der. Jeg har ikke regnet på det. Den er også veldig lett å vaske. Vask, og så fylle opp med vaskmiddel. Og det, og en ting jeg også synes er en fordel, det er lite deler på. Så selve jobben med vasken, ja, er ikke så mye som for eksempel på det vi på Pane Juni tenker. Altså for eksempel Spike. SS Brewtech, ja, Blickman, og så videre, og så videre. Så lett å vask. God byggekvalitet. Den er, det er tjukt stål. Løsfeit. Så de varer nok lenge. Det er nok noe man kan ha i mange, mange år. Da er ikke like med deg. Det
er vekta. Den veier over 10, den veier nesten 11 kilo, tung. Så med 20-25 liter, så er det bra vekt å skal bære på. Det andre er ikke like så veldig med, men det er det at det ikke er noen form for markering. Altså, Siklas, jeg nevnte Siklas forrige gang, i forrige video, men Siklas, da må de i hvert fall ha hatt det, sånn at det gikk inn i tanken på Vestvindvolum, og så gikk det rør opp, og så inn i tanken igjen. For Siklas vil jo fungere sånn at du må, luften må jo ut av det. Så sånne klassiske Siklaser som man ser på kokekjeler og sånt, det vil aldri ha fungert med en sånn kjel. Nå har jo jeg funnet med en metode som gjør at jeg kan finne ut sånn cirka. Cirka. Hva jeg sier cirka da, mener jeg også. Jeg har jo en vekt som går opp til 50 kilo. Digital vekt som går opp til 50 kilo. Så man kan jo veie den. Når den man fyller den. Andre ting enn jeg nevnte under negative, det var det med SIP. Cleaning place. Med det at det er ikke noe mulighet for å kunne koble på en pump. Det er ikke noe kran på den, så man kan mate en pump. Det går jo sikkert an å få sveist. En gjennomføring, halvandet toms eller to toms, ja, gjennomføring, og få sveis på i bunnen, og så ja, bygde opp med andre tri-clamp-deler, sånn at man ja, får en tett. Men nå finnes det sånne vaske som du kan sette i en bøtt, som spyler, har pumpe, som, ja, og så rør opp, som står og spruter rett oppi. Du har bucket blaster, en del har laget egne, og jeg setter venner og vurderer å lage min egen med sippene, og så bare har Kalle Stånes på høy over ei jakkbøtt. Men ellers så det er de tingene jeg også personlig synes Kegelen kunne ha. Kanskje versjon 2 kunne ha kommet med ja, mulighet for å sette på kran. Og dermed kunne jeg brukt SIP på en enklere måte. Og tappa overført øl ifra den uten å bruke trykk, altså CO2. Da ser jeg negativt, en ting til seg negativt med den her, det er at det er, hvis jeg vet ikke maks, men jeg har synes jeg har sett 25 liter som maks.
det er det at det går en god del CO2 hvis du skal overfor lukka. Men det vil jeg være på alle tanker. På alle jækere som er trakkotkjent, eller kan bruke trakk på dem. Altså godkjent. Vi er mer rett å si. Så kigmenten er faktisk en av de tingene jeg er mest begeistret for. Og jeg kommer nok garantert til å bruke den mer enn jeg planla. Blant annet det er at jeg kan prøve å lage og brygge lagre øler og så gjør jeg undertrykk på meg på høyere temperatur. Og det med trykket gjør inn gjør at ja, usmaket i lagret. Lagret er kjent for å, hvis du gjør dem for varmt, så blir det negativt med at det blir usmaket i det. Så det er en av de tingene jeg har faktisk tenkt å skal prøve meg litt mer på. Og få testet ut. Men det blir ikke i år. Eller muligens, kanskje, jeg vet ikke. Jeg har planlagt en pils her i romjula, eller før romjula. Det blir noe i romjula vind, så det er noe 12. i dag, så det blir noe i romjula. Ja, jeg har jo ei helg. Nei, det har jeg ikke. Neste helg er jul. Så det blir nok romjula. Men en generell konklusjon på den er at det er veldig fornøyende. Noe karakter eller terningkast. Jeg vil gi den en femmer. Jeg trekker litt for det der. Jeg skulle ønske det var litt lettere. At jeg tenker på vaskingen litt, for når du har fylt den opp, så er vekta veldig mye når du skal tippe den, tømme den. Så en femmer hos meg skal han få. Et mye erfaring i dag. Og jeg tror vi sier that's it.